fan? Vad är det för något? Jag hör er. Jag har en gammal gubbe bort i vägen här. Detta må jag se. Lalalala. Jeg har hasj i lomma. Ja, så gamle skjølk. Oi der. Hallo, mitt barn. Hvem du da, tror du? Jeg din sønn. Jeg elsker deg. Jeg elsker deg, far. Gammel gris. Jævla horunge. Nå. Hva det du? Nei, så gi. Det var mat i den. Jævla hore. Kan du lukte det? Løp han! Åh, har du fyrverkeri? Ta så vis dem da! Fyrverkeri, sa han det! Shit! Åh, så bra! Åh, du er flink. Han tapper også. Hva faen er det du ser på? Bare se på barna! Se på rumpen deres? Nei. Si ja, kompis, jeg beiler. Ha det, mann. Ha det bra. Nom, nom, nom. Ha det, kompis! Jeg liker kaviar. Jo, følg deg fremme hit. Hvor er det, lille gubben? Hva der var du, ja? Hallo? Vil du ha litt? Ja, takk! Ja, jeg har mer bak her. Åh, hva faen? Hva faen er det? Nei, unnskyld. Det bare skjer. Aha, ja. Jeg har noe godt her borte. Ja, hva vil du ha? Det er geitepiss. Ja, det skal du godt få. Ja, jeg er så spent i dag. Jeg fikk noe i posten ditt, altså. Nei, men nå? Åh, vent nå. Skal du ha geitepiss, sa du? Jeg har her stekt en time. Nei, men så digg. Klarer du dette, klarer du det meste. Det er sikkert varmt. Har du sitt bæsje oppi nå, eller? Ja, det har jeg. Bæsje! Jeg fant kukost til maten. Åh, unnskyld. Jeg ringer mattilsynet. Ja, men det bryr ikke meg. Ja, men det bryr meg langt opp i fiskekakke. Åh, nå må jeg si til deg. Jeg fikk noe posten som jeg sa i sted. Var det en brukt kondom, kanskje? Ja, så visste du det? Ja, men det har seg sånn at dere tok noe med tredje benus, da! Jeg tror jeg har fått klamydia. Og det har du også. Musikk.